Hei folkens, Marver her, og velkommen tilbake til en video fra meg. Det har vært utrolig lenge siden jeg lastet opp noen videoer, og det er rett og slett for at jeg hadde sinnssykt travelt. Ikke at jeg har sluttet eller noe, jeg har veldig lyst til å lage videoer, det har jeg. Men vi er tilbake med veien til Spania, og der er det foreløpig laget som vi har. Og i løpet av episoden her skal jeg forklare litt hva som skjer fremover. Det er veldig lenge siden jeg har gjort noen kommentarer, så dette kommer sikkert til å bli en helt elendig video, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Vi spiller mot det Premier League-laget i den første kampen med det nigerianske laget vårt. Men jeg skal forklare at jeg tror jeg muligens kommer til å slutte med denne veien til serien. Den blir veldig sånn gjentagende. Det er ikke så mye nytt som skjer, egentlig. Jeg er ganske sikker på at det er mange som egentlig har likt denne serien og sikkert kommer til å bli litt som ikke vil at den skal slutte, da. Men det var veldig artig starten for min del, sikkert for dere også. Men når du på en måte har gått gjennom det land, så blir det mye av det samme hver eneste gang, og det synes hvertfall jeg. Så jeg har muligens bestemt meg for å... Jeg skal ikke slutte med Ultimate Team, det er muligens... Og hver gang jeg har gjort en Ultimate Team-serie, så har det alltid vært noe sånn... det har vært en vri på det, på en måte. Og jeg har aldri hatt noe sånn helt vanlig Road to Glory-serie. Og det er det jeg har tenkt å starte opp. Tenkt å starte en Road to Glory-serie, der jeg får kombinert litt forskjellig. Spill single-matcher, spill seasons og spill cupa. Og kanskje kjøpe pakker underveis i serien, jeg vet ikke. I hvert fall bygge lag utifra pengene som jeg får i kamper og turneringer og sånn der. Så jeg tror det kan være litt mer spennende for at det skjer litt flere ting. Og det er muligheter for å holde på ganske lenge med serien der. Vi kan alltid fortsette å bygge på nye lag. Vi kan selge de lagene vi har, starte årene nye. Så jeg tror en Road to Glory-serie kan bli veldig spennende. Spesielt på grunn av at jeg aldri har gjort det før også. Vi ser uansett at vi vinner i kampene 3-2, som var på en måte litt fortjent. Selv om dere så at han hadde flere sjanser enn meg, så skapte jeg veldig store sjanser i forhold til han. Uansett, vi skal hente inn de neste siste spilleren til det spanske laget vårt, og det er Bigas, som jeg tror spiller for Mallorca. En helt ok venstreback med bra tempo og bra defending. Men den siste spilleren til det spanske laget vårt er Rodrigo, som sikkert mange kjenner fra FIFA 13. Og han spiller for Benfica, en veldig solid spiss. Han har det aller meste. Og ja, jeg tror han kan være en bra spiller til det laget. Så jeg bestemte meg for at jeg skal bare spille én kamp med det spanske laget her før jeg avslutter denne serien. Så vil jeg bare si at jeg muligens kommer til å legge ut første episode av den nye serien senere i dag, faktisk. Så får vi komme i gang med den så fort som mulig. Vi ser uansett at det spanske laget som jeg hadde for så vidt gledet meg til å spille med, jeg hadde virkelig stor trua på det laget. Og nå har jeg selvfølgelig glemt av å klippe med det laget som jeg møter, men det var et sånn blanding av serie A og... så husker jeg ikke hva han var. Men i hvert fall de første 10 minutterne så rett og slett eier jeg motstanderen min. Vi klarer det like å sette ballen på de mulighetene her. Ja, vi vinner ballen høyt, men vi klarer ikke å skape noen nye sjanser på slutten her. Men her i det 14. minutt så spiller ballen tilbake til keeper. Skyter ballen ut, blir alt for kort. Jeg vet ikke, jeg tok i nesten alt jeg hadde. Og så setter han ballen i mål på sitt første skudd med Jajic. Og det var sinnssykt irriterende med tanke på de sjansene som jeg hadde i starten av kampen. Og så kommer han bare og skyter et langskudd, og så går det rett i mål. Sinnssykt irriterende, men vi kjører på videre. 28 minutter spilt, så kommer vi gjennom med Ruben Castro og får skudd. Men keeperen vår med en bra redning. Og vi får en corner som vi legger inn mot Alvaro, som header ballen, går til keeper, som jeg vet ikke, header ballen, og han gjør en trippelredning som var helt sinnssyk. Keeperen hans var helt syk i den kampen her, og er klart. Jeg slet utrolig mye med å score mål. Vi ser her også Ruben Castro klarer ikke å sette ballen i mål, og
Det var noe som føltes litt rart med det spanske laget. Jeg skapte mye sjanser, men jeg klarte jo rett og slett ikke å sette ballen i mål. Og vi ser at jeg har veldig mye store sjanser. Og eneste motstanderen min skaper sjanser i kampen her. Jeg er rett og slett innlegg og skudd. Tverten kom over midtbanen, men det var jo veldig enkelt for keeperen min å redde, som Guaita. Men her så setter han inn 2-0 med Ljajic. Og han kjører på rett i angrep igjen, og han legger et innlegg mot Guarín som en heading mål. Og det var denne kampen her en av de mest irriterende kampene jeg noen gang har spilt. Jeg taper 3-0, og jeg må si at det var utrolig fortjent. Selv om vi skal se på kampfakta at han hadde flere sjanser enn meg, så var alt av skudd han hadde, det var langskudd som var rett etter midtbanen, og det teller ikke jeg nødvendigvis som store sjanser. Men han skåret 3 mål. Jeg var rett og slett elendig i kampen her. Jeg klarte ikke å sette ball i mål, så ja. Jeg syns det var fortjent, men uansett, det var litt kjipt å tape den siste kampen her. Men hvis du har likt denne serien her, så legg deg en like, og så abonnerer du for å få med mer av den Road to Glory-serien som jeg skal starte opp. Så snakkes vi igjen senere i dag, så får du ha en fin dag videre. Ha det bra.